God morgen! Nå er det endelig morgen her. Det er klokka 10, 10:30. Og jeg skal spise frokost, som dere kanskje så. Og i dag har jeg ingen store planer. Jeg skulle egentlig til optikeren, eller øyenlegen, eller hva det heter. I don't know. For å sjekke synet mitt. Men jeg glemte å bestille timen, så det blir på torsdag. Men nå skal jeg ta og spise litt. Etterpå skal jeg sikkert redigere litt mer på en video jeg skal vise om 2 sekunder. Alright, skal vi se, da har jeg spist og... Så nå skal jeg vente til svar fra de jeg skal være med i dag. Og de har jo ikke stått opp selvfølgelig. Klokka er jo tross alt bare 11 nå. Så... Jeg vet ikke helt... Han ene har stått opp. Dere får møte dem senere i dag. Husk det, men akkurat nå så skal vi gå og... Tenkte jeg at jeg skulle vise dere noe, skal vi se. Beklager hvis det humper fælt. Nei, se der, ja. Skal vi se. Fordi at, som jeg fortelte til dere... Rett før jeg dro til ferie, altså for en måned siden omtrent, så sa jo jeg at jeg skulle lage en video av det jeg opplevde der. Og det holder jeg på med. Jeg skal finne et punkt der jeg kan vise dere, så skal dere få se. Nå er det mye varsler her. Be right back. Ok, det ble et lite kutt mellom der, jeg vet ikke hvorfor. Men dere så jo... Fokus på 10.000 nivå her. Dere så jo et lite klipp nå, og jeg er ikke helt ferdig med den videoen der. Se håret mitt, ja. Se, også har jeg surferbølger. Smooth. Jeg er ikke helt ferdig, endelig kom jeg til ordet, med den videoen. Så det skal jeg gjøre nå. Skal vi se... På PC-en min, vet du, jeg har ikke vært her på mange år, føles det ut som. Her er det... Oppdatering etter oppdatering her, vet du. Skal vi se, nå er det Q... Nei. Jeg beklager hvis det er veldig amatørisk... Nei, amatørmessig filming. Fordi at jeg har ikke vlogget med et så stort kamera før. Det er Spyroflex. Så dette blir nytt for meg. Det er drittungt i armen, og jeg trente i går. Så hvis det shaker helt enormt, så beklager jeg det. Dessverre, men sånn blir det i dag. Jeg skal selvfølgelig forbedre meg til neste gang da, så... Ok, så jeg vet ikke hva jeg gjør enda. Jeg vet ikke om noen har stått opp enda. Men jeg tenkte allikevel å stikke ut, fordi... Jeg tenkte å kjøpe et stativ, som er litt bedre enn dette her tullet her. Det er GoPro-stativet. Og da må jeg... raske meg, eller forte meg, eller hva enn jeg skal si. Shit, de var våte allerede. De var våte. Ok. Jeg vet ikke om dere ser meg her en gang. Hva er greia med fokusen til kameraet? Jeg skjønner ikke det. Det har aldri vært så dårlig. Men jeg stikker ut før jeg skal kjøpe noe som heter en gorillapod. Uten kulehode da. Jeg har ikke så mye penger for tiden. Jeg må jobbe mer. Jeg har jo vært på ferie nå da. Så det gir jo mening, synes jeg. Om jeg klarer å låse døra. Dette bør jo gå. Smooth. Gikk perfekt det. Jeg går til Sandnes, hvis dere ikke er kjent her. De fleste er vel egentlig det. Og skal kjøpe noe som heter GorillaPod. Så snakkes der. Ok, skal vi se. Dette er dritkleint. Jeg sitter sånn midt i Langgata nå. Og alle stirrer på meg. Ingen av de jeg skal med har stått opp. Så det er jo nice. Men jeg kjøpte denne her tingen her. Så vi får prøve hvordan det blir. Alright, så endelig har jeg funnet at jeg har en venn. Dette er litt sånn kleint da, for alle stirrer på meg for det om da. Men... ja. Jeg måtte ringe han for å...
vekkene da, så har vi så shaket helt sykt, det er drittungt dette her. Jeg trodde ikke det var så tungt å vlogge, men alle stirrer på meg, og jeg er drittflau. Takler ikke dette presset da, men yes, yes. Og jeg har vekt han ene vennen min da, så dere får se hvem det er om sånn 2 sekunder. Hey! Yeah! Er du vågen da? Ja, jeg er vågen. Hva sier du til verden? Du vekk meg. Hæ? Du vekk meg. Jeg vekk deg? Mhm. Norsk ut. Hva kan du si om deg selv, Vegard? Sånn at alle som ser på kan få vite hvem du er. Jeg er norsk. Jeg er kul. Philip er min venn, av og til. Wow. Yeah. Hva skal vi nå, Vegard? Lag pannekaker! Yeah! Melk! Rett med! Salt! 4 stykker, jeg. Cut! Hvordan skal vi rate pannekakelaging til nå, da? Matprat. Sine pannekaker. Gjør alltid 10 av 10. Nesten jeg er. Så kommer det en sånn fettkant. Åh, det var svært da! Shit! Jeg tror dette er good, Vegard. Hva? Hva står det neste ting her da? Jeg tror vi skal stå en sånn halvtime før vi skal begynne. Nei. Du fucker bare. Du har ikke tid til dette. La røren svelge i en halvtime. Ikke gidd det. Skal vi bare se dritt i det? Du leste ikke det. Nei. Slå seg av. Hvorfor det? Fordi vi gjorde ingenting. Smell margarin, smelt. Super speed. Skal det bare varme seg opp den? Du må ha smør oppi. Ok. Jeg tar en god kniv. Nei. Jævlig mye. Mann, du sa! Jeg hadde tatt alle det der, jeg kan ikke engang. Du sa ta en god kniv! Men er det varmt? Ja da. Du ikke har en bløyde pannekake. Men du ser jo det. Nå er det frese. I smøret. Brune. Ok, men hiver du bare på, kjør du. Ok. Men jeg må ha sånne ting da. Mann, du skal bli runde! Hva er det? Det er litt ekkert. Det smaker god vei. Hva er det der? Det er smør. Det er smør. Det blir en smørpannekake. Ok. Ser ikke så nasty ut på bildet. Eller på video. Jeg må bare få han til å løsne her. Ok, nå. Vent litt. Ok. Er du klare? Vent litt. Åh, dette er bra. Det er sykt svidt. Nam! Men jeg nailer det da. Hvor skapte du det? Jeg nailer det. Ja, du skapte det. Det så ikke farlig giftig ut. Men det må jo smakes. Ja, Vegard, du kan begynne. Er det så mye å holde på deg? Ja, jeg tar det på deg. Vi tar det på deg. Ok, let's taste this. Nei, ja.
Nei. Han brukte sånn 2 timer på å lage dette her. Det smakte ikke godt. Det var helt forferdelig faktisk. Det smakte uferdig pannekake med salo og... Og råtne egg. Ja. Men jeg tror det har litt med at han skulle trekke en halvtime. Det skjedde jo. Du fucker bare. Vi tar og spiser dette, så snakkes vi etterpå. Hvis det går å spise det. Finner ikke nice i det hele tatt. Smakte drit. Sorry. Men det er vi som har lagt det. Ja. Det er vloggen da. Nei, nei, nei. Nå er det på. Bryter du historien din, eller? Er det på? Nei, hva skal vi nå, Vegard? Jeg skal til Sindre. Skal jeg... Der var du. Vi skal til Sindre. Vi klarte nettopp å vekke han. Ja, sånn som jeg gjorde med han. Ringte han. Ja, yes. Det funker. Nei. Og så er det jo selvfølgelig represent, er det ikke det det heter da? Rap in the mud! Vi må gå dødslangt da, det suger litt faktisk. Ja. Det er den tingen som suger med å ha venner og sånn. Så kunne vi jo tatt bussen. Men... Ja. Hvorfor gjør vi ikke det, Venga? Fordi... Philip det er sikkert sugt shake nå, jeg catcher ikke. Fordi... Philip brukte alle pengene på en vlogstick. En... vlogstick. En vlogstick. Jeg har det med, da. Så den stank. Det her kommer bussen, vet du. Jeg kommer med Philip her. Det er faktisk den bussen, da. Ser ut. Men det er jo sånn... Det skal jo en halvtime å gå der vi skal nå, så vi får heller filme litt når vi kommer tilbake, så skal vi skremme Sindre, eller filme. I got my bike! Ja, vi skal filme Sindre og se hvordan han reagerer på å få et kamera opp i trynet når han åpner døra. Det er Sindre. Vil du introdusere deg selv? Nei. Jo. Han er nettopp startet opp. Man kan ta det senere. Nei, gjør det nå. Folk ser deg nå. Vent da, du er ikke i fokus der. Kom igjen. Plug something. Vi tar den for en minutt. Sindre Ikdal på Instagram. Vet du jeg? Jeg vet ikke. Lost. Du er helt lost. Ja. Han er helt lost. Nei, nei. What? Savage. Back. Ja, Sindre. Hvor er du? Jeg er her. Der er du. Altså, du er dårlig for denne vloggen, Sindre. Jeg har ikke plass til dere alle sammen. Jo. Jeg har fått teiken. Har du zoomet inn eller ut? Kan du zoomet ut? Jeg zoomet ut. Nei. Hei. Dårlig. Så. Men liksom... Det er bare ikke alle som har plass. Nå er jeg selvfølgelig Sindre her. Jeg kan bli litt for sjukk, jeg. Sånn, det går ikke. Men nå... Hva skal vi gjøre nå, da? Nå skal vi... Enten så går vi mot... Her. Nei, Sandra er ikke hjemme, vi går ikke til Sandra. Nei. Vi skal til Daniel. Vi går til Dani. Rip, der kom en parcelan. Oh, sni, man. Parcelan. What? En parcelan. En parcelani. Nå skal vi ut til... Daniel. Daniel? I Sandnes. I Sandnes. Han bor i Sandnes. Han bor sånn som er i sentrum. Det er ganske greit, egentlig. Nesten i sentrum. Ja. Rådhuset. Så... Ja, med rådhuset. Skal vi på McDonalds? Skal vi spise god mat? Vegard skal på McDonalds, fordi han trenger å bli litt større. Ja, det var ikke så god i pannekakene, men jeg spiste for litt siden. Noen timer siden. Det var ikke verdt i det. Sindre fikk ikke opplevd det, stakkars. Heldigvis. Ja, heldigvis da. Fordi at de var jo ikke gode. Nei, de snakket skam dritt. Ok, nå skal vi inn på butikken. Og kjøpe mat. Og så, siden hun skal ha seg litt mat, må vi være veldig stille. Fordi folk... Det er en stille butikk. Det er en rolig butikk. Det er andre folk her. Det er andre folk her. Ok, okay. Alle ser på oss nå. Ok, for... Alle er stille. Okay. Ja, så må vi være stille. Ok. Ok, se. Hva er det som går på med? If you look very closely, this is a wild Sindre in his natural habitat.
And we have to be very, very... Oh. There we can see him. Yeah. Yeah, must lift bear a little bit. Can we go ahead? Go, go, go. I don't know why I am. This wild sinclair is very, very dangerous. And he can attack us anytime. Oh, now he's coming. That one saw us. He saw us. Okay. Oh, my. Saw us? Yeah. Oh, my. I bought also not pepperoni cream. Pepperoni krem av alle ting. Hva er det? Pepperotkrem. Pepperotkrem? Ja. Hvor du fikk det? Det stod der. 10 kroner. Hitten the bab. Nå er det superdope. Åh. Superdope. Og midt i veien. Ja, ja. Man, nå er jeg glad i å gå med trambussen. Jeg har ikke penger til det. Hva mye har? Hvem har ikke penger? Hvem har ikke penger? Jeg. Ja. Jeg har ikke fokus engang. Man, du suger. Du... Kan jeg få den jobben snart? Ja, ja. Det skal du få. Takk. Music video coming soon. Fordi at... Nei. Jeg er her enda. Jeg er ikke på havet. Faen, det var han hjem som var jeg ikke på. Vi skal lage en musikkvideo. Vegard skal synge. Sindre skal synge. Jeg skal synge. Dette blir bra. Ikke sant? Legg inn en tommel opp hvis du er klar for musikkvideoen. Med vår egen musikk da, selvfølgelig. Dette blir bra. No copyright. Ok? Se frem til det, ass. Nå mister man seg. Satan. I just want to go. Sover du? Man, du så hele veien! Hva har du å si? Du kan ikke være inn! Hæ? Du kan ikke være inn! Nei, vi skal jo overraske deg! TV? Ble du overrasket? Ja, han er ikke her. TV, Vegard skulle klippe opp plenen. Ja. Ok. Noe mer du vil si? Jeg liker skole. Hvor gammel er du? 16. Har du hund? Ja. Liker du dyr? Yes. Hva skole skal du på? Akademiet. Samme som meg? Yeah. Ja. Hva fag liker du dårligst på skole? Matte. Matte og norsk. Matte og norsk. Er du glad for å endelig være med i vloggen? Ja, kjempe. Det er jo tross alt den første, ikke sant? Ja. Så alle som ser på nå, hva skal de gjøre? Abonnere. Abonnere. Abonnere like. Neida. Det er ikke nice. Nå, hvor er vi nå egentlig? Med rådhuset. Med rådhuset i den der syke gravparken her. Og der er det et motorsykkelstreff, ja. Det var et lesse. Vloggen for i dag. Nå er jeg på vei hjem og skal spise middag. Redigere dette her og så bare slappe litt av, tror jeg. For det har jeg ikke gjort på en stund, føler jeg. Med PC-en da, selvfølgelig, for det er viktig å legge til. Jeg har slappet av, men ikke med PC-en, hvis du skjønner. Så det var i hvert fall det jeg hadde å tilby i dag, så det blir nok ikke en ny video i morgen, men det blir en så fort som mulig. Jeg beklager hvis det er annerledes lyd og sånn, det er fordi dette mobilen, kameraet i sekken, jeg orker ikke å finne det. Men i alle fall så blir det en ny video så fort jeg får det til da. Så jeg vil bare si tusen takk for at du så på, det betyr utrolig mye hvis du legger en tommel opp når du har kommet så langt uansett i denne videoen. Så abonner hvis du ikke har gjort det, så snakkes vi igjen neste video. Det blir koselig. Takk for meg.